Dette er en 8 uker gammel silketerrievalp. Så tidlig anbefaler jeg å starte med tannstell. Til å begynne med så er det egentlig nok bare å holde på med hendene inni munnen. Åpne opp, se på tenner, og sjekke. Det kan sette seg fast ting inni munnen. Det kan være mange grunner til at det er greit at de er vant til å bli håndtert inni munnen. Om de ikke vil, så må de liksom bare finne seg i at dette er en del av det daglige stellet når du er hund. Når det gjelder tannbørster, så er det veldig greit å bruke mikrofibertannbørsten. Det er det beste å starte med til en valp, i og med at da trær du den på fingeren. Og så er det egentlig bare å åpne opp, putte på litt tannkrem, og så sett fingeren inni, og så gnir du bare forsiktig på tennene, sånn som dette her. Og da er det jo også god bit på den, sånn at hunden synes at dette her er greit. Hvis du skal starte jobben med å ta vare på tennene til en hund, så begynner du allerede når den er 8 uker gammel.